Biblioteche e usci. Her finnes det første lille sporet etter en unik historie som nesten ingen har hørt om. Se her, ja. Dette onkel Olas håndskrift. Her ligger altså brev til bestemor, Kitty. Et stort materiale som forteller ikke bare om dem, men det forteller vel også om en tid som synes veldig fjern for meg i hvert fall. Mannen som skrev disse brevene hjem til sin mor fortalte om flyvende indianere, arkeologiske oppdagelser og om en mystisk innsjø som i ferd med å forsvinne. Jeg skjønte jo ikke så mye av realiteten bakom dette på den tiden, men han ble vel en slags mytisk figur, og det henger selvfølgelig sammen med at jeg selv ikke har møtt ham. Men hvem egentlig mannen som skrev disse brevene? Og hva gjorde han i dette landet fjernt fra Norge? Ikke alle helter blir husket. And here comes Johanna Kolstad, women's champion. En annen ville kanskje gitt opp, men hun ga ikke opp. Hun ga ikke opp. Det var ikke grenser for hva den lettelige gutten kunne gjøre. This guy was really an amazing fellow. Unfortunately, a lot of Norway doesn't know what a contribution he made. I denne serien reiser vi verden rundt på jakt etter nordmenn som ikke fikk sin plass i vår historie. Det var right here. I'll need your help because I can't read Norwegian. Like you. Noen historier for gode til å glemmes. Jakten på Ola Apenes historie tar oss over 80 år tilbake i tid. På 1920-tallet drømmen om Amerika og et bedre liv sterk og levende blant mange nordmenn. Vi nordmenn reiste sammen til det nye landet, og vi bosatte oss sammen. Vi valgte delstater i USA som hadde et klima som lignet det norske. Her feiret vi 17. mai med norske flagg og hadde kumlefester. Men ikke alle som reiste ut valgte det samme. Noen reiste til en helt annen del av verden. Ola Apenes fra Fredrikstad en av dem. I 1929 reiser han til Mexico for å jobbe som ingeniør under utbyggingen av telefonnettet i landet. Vi vet også at teleingeniøren Apenes 10 år senere mottar stående applaus på den største kongressen for arkeologer i Latinamerika. Ola har gjort fantastiske arkeologiske funn. Og han har tatt bilder som verdenskjente antropologer mener helt unike. Vi nysgjerrige på hvorfor Ola foretok denne store endringen i yrkeskarrieren. Og hvor befinner de unike bildene seg i dag? Sommeren 46, så kom, kan jeg huske, da kom to svære trekasser hjem med hans etterlatenskaper. Og i dem var det også eske på eske med bilder fra Mexico. Bestemor forsøkte å gi dem bort, tror jeg, eller forære dem til akademiske institusjoner i Oslo. Hvorvidt de ble begeistret, det tror jeg ikke si. Men jeg... Hvor mange nordmenn var interessert i det han var glødende engasjert og opptatt i da. Så det var ikke noe marked, for å bruke det uttrykket da, for det som han sto for, og det som han etter hvert ble hans livsinnhold.
Georg Apenes vet ikke hvor bildene som hans onkel tok blitt av. Vi søker i historiske arkiver i Norge, men gjør ingen funn. Så undersøker vi noe Ola har skrevet hjem om i et brev. Han forteller sin mor at den verdenskjente svenske etnografen Sigvald Linné ønsker å bruke Olas fotografier i forskningen sin. Kan Ola sine bilder befinne seg i Sverige? Vi reiser til Stockholm for å finne ut mer. På det etnografiske museet i Stockholm er Linnés arkiv. Og her finner vi bildene vi leter etter. Ola Apenes har jo kommet inn her med en bildsamling just fra delstaten Mexico og Mexikodalen. Jag menar, det här är ju en fantastisk, den här bilden, titta här, på den här mannen som kommer i sin låga stockan och skjuter ut den. Visst är det en fantastisk bild? Och den är verkligen fryst en situation. Och så där kan det ha sett ut sedan urminnes tiden, fast han kanske hade haft andra kläder på sig. Staffan Brunius är kurator vid museet. Not bad. Han synes det er rart at forskere i Norge ikke så verdien av disse fotografiene. For Brunius er bildene til Ola Apenes unike, fordi de dokumenterer mange sider ved den meksikanske kulturen som i dag har forsvunnet. Men han kom jo fra Norge, han var ingeniør, hva jeg har forstått. Om han hadde et interesse for det gamle Mexico innan han for, det har jag ingen aning om. Men han var ju fascinerad av det och trivdes där. Och människorna var sympatiska, maten var god och det fanns ett helt fält som man kunde gå in och vara intresserad av. Ett kulturellt landskap som han var intresserad av, om man säger så. Det skedde alltså något med Ola den första tiden i Mexiko som skulle ändra livet hans för alltid. Året är 1931. Og Ola har vært i Mexico i 2 år. Mexico by er i voldsom vekst. Telefonlinjer skal bygges, og jobben hans i det svenske Ericsson-selskapet er en del av landets modernisering. Ola reiser til utkanten av millionbyen, og der møter han en annerledes verden. Et Mexico som har vært nærmest uberørt i flere hundre år. Han får ta del i den urgamle måten å fange fisk og fugler. Ola får vite hvordan man utvinner salt 2000 meter over havet. Og han får bli med på feiringen av de dødes dag. En familiesammenkomst der alle er til stede, både levende og døde. Hele tiden har han kamera med seg. Han tar tusenvis av bilder. I brevene hjem forteller han begeistret om sitt møte med den fremmede kulturen, og skriver at han har et sterkt ønske om å forstå Mexico. Møtet med det gamle Mexico fascinerer elektroingeniøren Ola Apenes. Han står ved et veiskille i livet. I en alder av 33 år begynner han å studere på nytt. Han vil forske på det som har gjort inntrykk på ham. Vi vil vite mer om Ola sine bilder. I Stockholm finner vi en ledetråd. Men så har disse bildene der. Det er noen arkeologiske fynd. Det sier meg ikke så mye just om her. Det er flere av Ola sine bilder vi ikke forstår. Vi ser en arkeologisk utgravning i Chimalhuacan. På samme sted har han tatt bilder av et ørkenlandskap. Men hvorfor tok Ola egentlig disse bildene? For å finne svaret må vi reise til Mexico. Thank you.
Vi kommet til Chimalhuacan, rett i utkanten av Mexico City. Det var her Ola tok de mystiske ørkenbildene. Og for å finne svar på mysteriet har vi fått kontakt med en av svært få i Mexico som kjenner til Ola Apenes. Victor Moreno en engasjert medarbeider i kulturhuset i Chimalhuacan. Men det Victor virkelig brenner for bydelens forhistorie. Han forteller at Ola Apenes hans viktigste kilde til inspirasjon. Yo soy una persona que toda la vida se ha emocionado por el trabajo de Olaf Apenes, porque alguien que estudió algo que yo quiero tanto, como es mi Chimalhuacán, como es México, saber que esta persona de tan lejos le interesaba, siempre ha sido un motivo de inspiración, siempre. Når vi spør Victor om hva Ola egentlig gjorde her, tar han oss med hjem for å vise oss noe. Esta excavación, que fue hecha en los años 40, fue hecha por diferentes arqueólogos que llegaron a Chimalhuacán. Pero obviamente quien incursionó principalmente en estas excavaciones fue Olaf Apenes. Victor tar oss med til et sted noen kilometer unna. Her skal vi få svaret på gåten om hvorfor Ola tok så mange bilder av ørkenlandskapet. Estos predios, estos metros que estamos viendo alrededor, fue donde Apenes tomó sus fotografías. Cuando él se sienta a examinar, a entender, a vislumbrar cómo era este sitio. Que ahora esté lleno de casas es diferente, pero esto es lo que él vio, esto es lo que él fotografió, lo que él percibió. Él tomó fotografías en esta secuencia. Victor forteller at Ola var den første som forsto at dette stedet hadde en historisk verdi. Olaf Apenes fue uno de los primeros y pioneros en la investigación arqueológica de este lugar. Og i brevene hjem til sin mor finner vi Olas egen beskrivelse av hva han fant her. Så fikk jeg høre av noen fiskere at det var noen potteskår ute i sjøen. En dag reiste jeg for ordens skyld ut for å se. Og hva fikk jeg se? En hel boplass, en by med grunnmurer, hundrevis av graver. Jeg fikk riksantikvaren ut, og han ville ikke tro sine egne øyne. Det Ola oppdager, 3000 år gamle spor etter den arkaiske kultur. Folket som bodde her før Aztekerimperiet og før pyramidene. I dag funnstedet ødelagt. Mexico bys ekspansjon har gjort at området befolket. Men Victor kan fremdeles finne små spor etter den enorme boplassen som Ola fant. Obsidiana. Esta servía como lasca, como navaja, a manera de que servía para cortar. Men snart forsvinner slike spor også. Vi begynner å forstå hvorfor Olas arbeid så viktig. Chimalhuacan en av de fattigste bydelene i hele Mexico by. Svært lite av historien her tatt vare på. Men noe bevart. Victor tar oss med til fortidsminnet Los Pochotes. Cuando estuvo Apenes en este lugar no estaba declarado como una zona arqueológica. Prácticamente esto era algo abandonado.
Se tenían indicios de que este era el centro ceremonial, pero todo estaba cubierto de tierra, había mucha tierra. Esto no creo que lo haya visto apenas. Esto no creo que lo haya visto apenas porque esto fue descubierto hasta los años 60. Entonces a Apenes no le debe haber interesado del todo, o si le interesó, no nos dejó un legado de esas fotografías de aquí. A menos que se haya mandado para Noruega, ¿no? Victor forteller oss at slangen ble oppdaget av en lokalhistoriker på 1960-tallet. Men likheten med slangen på bildet som Ola tok allerede på 1930-tallet slående. Quetzal, som betyr slange, en av aztekernes viktigste gudeskikkelser. Kanskje var Ola den første som fant denne. Pochotes. Y recuerdas que te dije que Olaf debió haber estado en Pochotes y Olaf seguramente la descubrió. Ay, no. Nordmannen Ola Apenes skal altså ha vært den første som oppdaget ruinen Los Pochotes og boplassen i Tepalcates. Disse oppdagelsene har stor betydning for Ola. Den anerkjente arkeologen Alfonso Caso har fått høre om de arkeologiske funnene, og han inviterer Ola med inn i det meksikanske antropologiske selskap, en eksklusiv klubb med de fremste vitenskapsmenn i Mexico. Ola får publisert flere vitenskapelige artikler i store fagtidsskrift verden over. Han har nå fått en posisjon i fagmiljøet. Men det en ting vi fortsatt undrer oss over. I et av brevene forteller Ola at han har fått en meget flink elev. Hun heter Frances Gilmore. Og når vi ser Frances sittende på toppen av en aztekisk ruin i et av Ola sine bilder, innser vi at vi vil vite mer om henne. Vi får vite at det utgitt en biografi om Frances Gilmore. Et kapittel i boken heter «Den beste venn jeg noen gang har hatt». Forholdet med Ola Apenes. Vi forstår at Frances en viktig brikke i vårt puslespill over Ola sitt liv. Og for å finne ut mer, reiser vi til USA. Vi kommet til delstaten Arizona. På universitetet i Tucson ligger hele det private arkivet til Frances Gilmore. For å finne ut mer om Ola og Frances, får vi hjelp av biografen Sharon Whitehill. So this whole fat folder is correspondence between Frances and Ola. But there's more. And here we have it, a scrapbook made for Frances to remember pleasant Sunday trips in Mexico from Ola Apenes. Frances reiste opprinnelig til Mexico for å lære seg spansk. Men i likhet med Ola ble hun oppslukt av meksikansk kultur og historie. Gjennom flere år reiser hun og Ola sammen til steder der de kan studere kulturen på nært hold. But certainly by the time they took these weekend excursions together, they were in love and were having a wonderful time being together and a wonderful time sharing in that togetherness, interest that held so much for each of them. She was very
soft-spoken and modest and not extremely self-revealing. In one of the letters, as I was reading them, I came across the phrase Francis had used to describe Ola, and it was the closest friend I ever had. And so to call a man the closest friend I ever had is the equivalent to me of this was the great love of my life. På vår reise finner vi også en filmrull, merket Sierra Puebla, 1935. Filmen tatt opp av Ola Apenes i en isolert fjellandsby i Mexico. Og for første gang ser vi levende bilder av den verden som opptok Ola så sterkt. Det i denne filmen vi finner den flyvende indianer. Et rituale for at gudene skal bringe regnet tilbake. Kjære mor, jeg i Sierra Puebla. På plazaen setter de opp en svær trestamme. Den vi så var 25 meter høy. På toppen har de en mekanisme som svinger rundt. Etter en times tid med halsbrekkende dans kaster de seg ut med hodene nedover. De svinger rundt i stadig større buer, og samtidig kommer de lengre ned for hver omgang. Under spiller de på gamle, seremonielle instrumenter. Det blir tydelig for oss at Ola var mer enn en arkeolog. Filmen vi har funnet handler ikke om utgravning, men om en levende kultur. Han fant ikke bare det gamle Mexico som han kunne grave fram fra jorda, men også den delen av den gamle verden som fortsatt var i live. Dette materialet en skatt for oss. Vi har nå Ola sine brev, bilder, og vi har levende film. Informasjonsmengden enorm, og vi har et puslespill som skal legges. Vi lærer snart at historien om den mystiske innsjøen står sentralt i Ola sitt liv. I en artikkel som handler om nettopp dette forteller han: da jeg kom til Mexico for første gang, så var det en av de første tingene jeg gjorde å lete etter noe som på kartene ble kalt Texcoco-sjøen. Men jeg klarte ikke å finne den. Og ett spørsmål sto ubesvart. Det egentlig en innsjø der ute? På det gamle kartet i artikkelen ser vi at Chimalhuacan ligger ved siden av Texcoco-sjøen. Men da vi var der, så heller ikke vi noe til denne innsjøen. Victor vet svaret. Han tar oss med til fjelltoppen bak Chimalhuacan for å hjelpe oss å oppklare mysteriet. Ya llegamos casi, Seguramente este es el lugar que él estuvo fotografiando. Ajá, esta es una ventana al pasado. Ese paisaje que ahora ya no existe. Aquí todavía se ve agua. Ahorita aquí ya no hay nada. Det går opp for oss at der Mexico by ligger i dag, hvor det bor 25 millioner mennesker, lå det en gang en enorm innsjø, Texcoco-sjøen. Midt ute på innsjøen lå aztekernes monumentale hovedstad,
kjenner sitt land. Men byen ble lagt i ruiner da de spanske erobrerne kom hit i 1521. Opp gjennom århundrene ble det laget kanaler som ledet vannet ut av Texcoco-sjøen. Men da Ola kom hit på 1930-tallet, var det fortsatt vann igjen i enkelte deler av innsjøen. Y Ula, cuando vino aquí, todavía le tocó ver esto lleno de vegetación y esto lleno de agua, porque esto es lo que fue el lago. Ya no era el lago que él esperaba ver, ¿no? Un lago donde podía medir 8 metros de altura. Y él se mete en el agua, se mete al charco, se mete al agua y toma fotografías desde el interior del agua, ¿no? Ola skjønner at om få år vil innsjøen være borte. Han går i gang med sitt livs største prosjekt. Å fortelle historien om Texcoco-sjøen. Et område 3 ganger så stort som Hardangervidda. De arkeologiske funnene forteller om folket fra urtiden. Fangstmetodene og tradisjonene han observerer er spor etter aztekerforfedrene. Historien til Texcoco-sjøen er egentlig historien om hele Mexico by. Ese lago era nuestra vida, nuestra forma de existir, que nos caracterizó a todos los del altiplano mexicano, ¿no? Que era lo que nos alimentó durante miles de años y que se secó en los años 30. Ola gir alt evig liv gjennom fotografiene. Han samler inn gamle kart som viser hvor stor innsjøen har vært, og hvor liten den har blitt. Og han reiser rundt med en som deler denne fascinasjonen for Texcoco-sjøen. Can this be this one? Is that Francis? Beautiful. Well, it must have been Ola who took the picture. It must have been. I can imagine them climbing up and down hills and pyramids and strolling through villages and, of course, photographing everything. I august 1939 blir han invitert av Mexicos ledende arkeologer som foredragsholder til Latinamerikas største forskerkongress. I Mexico bys ærverdige teaterbygning gir den 41 år gamle nordmannen noen smakebiter av det store Texcoco-prosjektet. Og responsen fra verdens fremste vitenskapsmenn er overveldende. Men så kommer høsten, og alt skal snus på hodet. Frances har reist til Arizona for å undervise på universitetet. Planen er at hun skal komme tilbake til Mexico i løpet av noen måneder. Men sånn blir det ikke. Andre verdenskrig har brutt ut i Europa. Og kommunikasjonen mellom Ola og hans mor blir stadig vanskeligere. I vårmånedene 1940 blir situasjonen stadig verre i Europa, og plutselig blir Norge invadert. Rapportene om tilstanden i hjemlandet går sterkt inn på Ola. His whole being is so focused. And feel so passionate about getting in there and doing something, whatever it is, however little it is. Ola melder seg frivillig til å delta i krigen, men skuffelsen er stor da han får avslag. Han er for gammel til å bli tatt inn som soldat. Og mens krigen herjer i Norge, må han bli værende i Mexico. Det er ingenting han kan gjøre. You
The story begins to grow sad here in many ways. Francis was not able to go back to Mexico. The war clearly interrupts what would otherwise have been their plans, their time together, their research together. He describes a sense of a loss of interest for the archaeological work that he's been doing and been working on. It takes over his whole being, this need to do something for his country. I Arizona finner vi spor etter en mann som har skiftet fokus. The stuff I am doing here seems so little and useless. Men vi finner også en nordmann som har et sterkt ønske om å bidra til fred. I 1942 er Ola tilbake i Mexico bys ærverdige teaterbygning. Og her er mange nasjoner samlet for å holde appell mot krigen i Europa. Norges representant er Ola Apenes. Huset var stappende fullt, over 3000 mennesker. Jeg var adskillig nervøs på forhånd, men da jeg ble møtt med en kraftig applaus da jeg gikk frem på scenen, forsvant nervøsiteten helt. Det har nå vært krig i Norge i mer enn 3 år. Og selv om han har fått avslag på å delta, sender han et nytt brev til konsulen i Mexico. Denne gangen får han det som han vil. The Norwegian minister has just called me on the phone and told me that I have been accepted as a volunteer in the Royal Norwegian Army. It is a relief to have got the answer finally. The reports from home are bad, with the food situation growing worse and the terror increasing. I shall probably feel better about it being with the forces. I shall at least not feel that I am a backseat driver in this war. I am getting impatient. I'd rather be in uniform tomorrow. Det er midtvinter 1943. Ola er i treningsleiren Little Norway i Canada. Ventetiden er over. One day, his stomach doesn't feel right, he says. He is troubled enough by it to go to the doctor, to the sick bay. They take him, the medical staff takes him into surgery and operates, and indeed his appendix is not only inflamed but has ruptured. Ah, the telegram. Oh, goodness. I regret to inform you of the death of Ola Apenes on April 6th after an appendix operation. Francis is inconsolable, has very few people to talk to, and one of the things that she does almost right away is to reach out to Ola's mother, whom she's never met, which begins, "Dear Mrs. Apenes, it will seem strange to you to have a letter from someone of whom you have probably never heard. But the fact that we are both mourning today for Ola brings us close. Here on the other side of the world, I am among those who share your grief at his death. I cannot see what my own world would be without him somewhere in it." I november 1945, over 2 år etter hans død, kommer Ola Apenes sin urne i
hjem til Norge. På gravsteinen hans det ingenting som minner oss om kulturforskeren, fotografen og arkeologen. Det är ju väldigt tragiskt att han bara blev 45 år och inte kunde fortsätta med den här forskningen. För att det hade bara blivit intensivare. Och han hade blivit med andra ord, kanske ett ännu större namn än det han blev. Historien om Ola Apenes handlar om en man som gav allt i arbete för ett annat lands kultur, men som aldrig rakk att fullföra sitt livsprosjekt. Thor Heyerdahl har jo gjort det mulig å få nordmenn interessert seg for Påskeøya og sære skulpturer på den andre siden av jorden. Og jeg vil ikke se bort fra at om onkel Ola hadde fått leve, at han hadde kunnet klart å anskueliggjøre dette. Ola Apenes ukjent i Norge, men arven hans lever videre. Quedan las fotografías que Ola nos hereda. Y cómo veo aquí el lago todavía con agua y cómo veo el lago ahorita, ¿no? Donde ya no existe el agua, donde esto fue lleno de vida, ahora qué hay, ¿no? Casas, pobreza, marginación. Está increíble esta fotografía, ¿eh? Me da mucha emoción poderla tener en mis manos. Esta no la conocía. Ni los más expertos en fotografía de Chimalhuacán tenemos algo así, ¿eh? A mí me parece importante el entender que cuando Apenes llega aquí, se enamora del pueblo real, el pueblo mexicano, el pueblo con carencias, el pueblo descendiente directo de los aztecas, ¿no? No el pueblo urbanizado, no el pueblo lleno de grandes lujos, grandes bellezas. Realmente la tierra de México es esta, es esta. Det siste lille minnet om Ola Apenes ligger i arkivet i Arizona. Frances Gilmore levde frem til 1993. Hun døde ugift. Ah, here it is. How shall I smell sage after rain? Or see the sun on honey-colored plazas without seeing through your eyes? How shall I feel the earth now? When you were its rock and its light and its quietness in rain. But the sun shines on honey-colored plazas. The sun shines.